dere høre etter det poppet. Og så tar det en liten stund, og så kommer det et lite pop til. Kanskje litt større pop. Hvis det noen som litt sarte i øregangen, går det an å holde litt for ørene. Pass på at ikke fingrene berører hverandre. Der kom det et lite pop. Denne øvelsen såpass skummel at vi instruktører pleier å stå på baksiden av elevene.